at man ser jo, hvis man ute på barn, altså, altså før så satt folk og drakk og røyka. Mm. Lenge siden, ikke sant? Man sitter på mobilen, og det ser vi også at, at alkohol og type, den type ting har gått ned, da. Mm. Ikke sant? Så derfor så et eller annet med at det, i praksis så mye av det en ren dop, og vi må rett og slett innrømme at sånn det, og vi går på dop hele gjengen. Og da vi inne på det tema som jeg veldig opptatt av, nettopp at det rett og slett doping vi driver med. Mm. Og da vil si vi... Vi kan jo si at vi selvpåfører oss selv også, men det jo da, det jo ikke tilfeldig at visse sosiale medier og apper og altså produkter gjør at vi får lyst til... Dette jo nøye, dette nøye forsket fram og funnet ut at liksom hvordan disse tingene fungerer på oss. Og at, vet ikke om det var det du sa i en annen podcast, at den største konkurrenten til Netflix søvn? Ja, det påstås så vidt jeg husker. At det var, jeg tror det var en... Men det ikke så dumt... antatt, eller men jeg tror det var sjefen for Netflix som sa det, jo, jeg mener han sa det. At den største konkurrenten vår søvn, og det liksom sånn, det sier litt om omfanget, men, og det derfor så er det et eller annet med, holdt jeg på å si, og den kampen vinner de kanskje, for vi ser jo altså at mange sliter med søvn og har lite søvn, men det som, hvor du var inne på det, nettopp det med at, hvordan var vi nå, det med dopen, fordi, jo, det det med at vi lever i en situasjon i dag hvor vi på en måte ikke kan altså, vi får ikke til alt, vi får ikke gjort alt, men vi tror at vi skal få gjøre alt, og det gjør altså at vi på en måte engasjerer oss i for mye, og dermed så sliter vi oss ut, og teknologien med på en måte å ta tiden vår og ta oppmerksomheten vår, som gjør at vi sliter oss ut. Men det var et eller annet du sa, jeg glemte, men, som var viktig her i forhold til teknologi. Ja, nettopp. Det så mange ting her, fordi at det fantastisk spennende også, fordi det kjempegøy, men, men det vi ser jo at du sier at vi har, du sa, vi har en slags personlig, ikke personlig ansvar, du brukte et annet ord, du nevnte et eller annet med at det selvpåført. Ja. Og det et eller annet med, ja, det det, og jeg veldig, altså jeg har alltid vært sånn opptatt av å ta ansvar for ditt eget liv, og minimalt av regler, men hvis man tenker etter, så det egentlig det. Det selvpåført? Når du får en SMS fra FOI. Skattekontoret, eller et eller annet, sier at du må svare på dette, eller fra banken som sier ditt, eller du får en mail her, og du får... det selvpåført når du får... Jeg ser du har litt småsaker her, ikke sant? Litt brun sprit, ja. Ja, litt brun sprit, og så tenker jeg, hvis noen dytter i deg brun sprit sånn jevnlig... Mm. For det er det som skjer. Altså, det da selvpåført? Og mitt poeng at du står helt alene mot en type overmakt som du ikke har mulighet til å vinne over. Og du blir hele tiden bombardert med det, uansett hvem du hvor du og hva du driver med. Så det da selvpåført, egentlig? Jeg tror det begge deler. Jeg tror på den ene siden så det jo, som jeg har lært meg selv, liksom, å fjerne alt på mobiltelefonen, at du egentlig sitter igjen med en dum telefon, mer eller mindre, som en smarttelefon, men jeg har fortsatt, og det kan vi gå videre på etterpå, det der med elv. Ikke en god, faktisk en god idé å gå tilbake til en sånn telefon, men det jo sånn, det jo et aktivt grep på en måte, at det veldig lite spennende på mobilen for meg nå, at jeg liksom på en måte har fått den skjermtiden veldig mye ned i forhold til før. Ja, ja. Men på en annen side igjen nå, så det sånn at hvordan, det kan være liksom litt sånn, at det på en måte naivt og selvpåført, men det jo også det, bare se hvordan samfunnet utvikler seg på en måte, hvor kjekk mobiltelefonen å ha når det kommer til parkering, til mobilbank, til ID, til ruter, transport og den type ting, flybilletter, så alt blir liksom billettløst, papirløst, alt ligger inn på mobilen, og at det sånn, i det du plutselig fjerner mobilen, så det sånn, faen, jeg har jo den der... Ja. Authenticatoren med sånn der sånn rullerende kode, sånn tostegskoder. Hvor skal jeg legge den hvis det først har begynt å bruke mobilen? At du gjør deg veldig avhengig av alle disse systemene som... Ja, det derfor jeg, fra å være veldig, som jeg sier, opptatt av frihet og personlig ansvar, selvstendig ansvar, så det nettopp at når du nå blir utsatt for dette trykket, da, både fra offentlig og fra ting du må ha hjelpemidler til, ikke sant? Altså, men også fra de som utvikler teknologien, så alle, altså, det en enorm overmakt, da, som kommer mot deg i massive, med massive angrep hele tiden, selv dine nærmeste.
ikke sant? Du får ikke vært med på det bursdagsselskapet hvis du ikke på et eller annet ditt eller datt program. Så det å begynne å snakke om personlig ansvar veldig for, men samtidig så du er ikke sterk nok. Du ikke skapt til å kunne håndtere dette angrepet som bevisst, som gjennomtenkt, som generert, som 100% fokusert på å få det avhengig. Mm. Mens hjernen din ikke 100% fokusert på forsvar. Mm. Så det det eneste stedet i verden, stort sett, hvor du ikke beskyttet av noe som helst. Og så har du enorme overmakter mot deg. Så jeg kan godt si at jeg selvpåført, men jeg tenker at vi kan ikke fortsette å tenke at du alene skal bære hele det ansvaret. Mm. Fordi så sterk du ikke, overmakten alt for stor, så vi må rett og slett si at vi må begynne å finne en annen måte å tenke rundt dette her på, som betyr at vi må ha regler, vi må ha spilleregler. Vi må ha akkurat samme som, du kan ikke kjøre hvor du vil på veien, du bør holde deg på den ene siden av veien, selv om noen mente at man skulle variere litt på det, men vi trenger spilleregler også her. Mm. Og det, som jeg tror det eneste sted, det kanskje et annet sted i verden hvor det ikke spilleregler, det ikke regler rundt å forsove seg, det kanskje andre steder, men her står du alene, og det helt feil. Mm. Så jeg mener at vi faktisk må gjøre noe her.